Stavanger, the most beautiful city in Norway. Sol i Stavanger, hva er det som har skjedd? Dette bildet er ikke manipulert, det er tatt på Storhaug for et par timer siden. De skyene som fremdeles ligger her, de kommer nok til å forsvinne, for i dag blir det faktisk en skyfri dag og 22 grader i Stavanger. Gleden skal ikke vare, da kommer skyer allerede i morgen, så går temperaturen ned. Og hvis vi ser ut i neste uke, så er det ikke så veldig kjekt alt vi ser. Men dagen i dag er i hvert fall nydelig i Stavanger. Det har blitt riktig kjølig i Spania i forhold til hva det var for kort tid siden. Da vil jeg bare ønske alle sammen en riktig god helg i Stavanger. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres før. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er et skap. Og det er hedenskap. Hedenskap, folk ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap, folk ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Fordi jeg mener at islamisme kan svare til fascisme og nazisme i Europa. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.